Team Arne Scheie lot ikke en skuffende norsk innsats i bakken ødelegge moroa. Søndag fikk de nemlig nok en gang møte helten. Det har jo blitt en tradisjon at vi hilser på Arne oppe i boksen, så det er viktig for oss. Ja, vi synes han har totalkontroll på alt han sier og gjør. Mange mener nå at han har blitt eldre på sine dager og rotet litt, men jeg synes han er, faglig sett, så er han den dyktigste kommentatoren. Superkommentatoren selv synes det er en ære å ha en fanklubb av slik rang. Ja, jeg må jo si at det er en stor ære, og jeg blir veldig stolt når jeg da ser dem litt vanskelig å takle når du sitter og kommenterer, og plutselig så kommer bildet av deg og navnet og sanger. Men det er jo harmløst, og jeg klarer det selv om jeg da blir målløs. Jeg fikk besøk nå av den tyske kommentatoren som sa det til meg, at jeg kommenterer fotball og skihopp i Tyskland, men jeg har ingen fanklubb. Nei, det kan du se, sa jeg. Etter møtet med NRK-profilen var det på høy tid å dra hjem for å lade opp til neste sportsarrangement med Scheie i kommentatorboksen. Jeg har alltid gått, men jeg har ikke noe stemme igjen. Jeg har offret stemmen for Arne. Det er veldig trivelig. Det er veldig godt å få litt sånn tilbakemelding på det du gjør. Da. Skal du være Scheie, gutt? Ja, for!